Hei folkens, og velkommen til min aller første video. Det tok sin tid. Denne videoen blir en kort video. Jeg ville bare si at jeg og Rob reiser til Spillexpo denne helga. Rob skal til og med spille i turnering. Uten Brun. Men han skal spille med Noravind, så da er det helt greit. Så jeg håper jeg ser dere på Spillexpo i helga, og hjelp meg med å heie på Rob. Og til slutt så vil jeg bare si tusen, tusen takk for all støtten. Alle likesa, alle subsa, det har gått så utrolig fort. Så ses vi i neste stream, video eller på Spillexpo.